Ja. Veldig bra. Kjekt å være her. Hei alle sammen, og god kveld. Det er fint å være tilbake igjen i Indre Kirken. Altid godt å komme her, det må jeg si. En god ånd her inne. Veldig godt og fint å komme her. Audun, ja. Jeg kjenner jo, jeg tror jeg har sagt det før, men jeg kjenner jo godt sønnen hans Ruben ute på Frekke. Sant? Vi har jo veldig mye med hverandre å gjøre i barnelag og forskjellig sånt. Så, ja. Og så tok jeg turen utover her til dere, og i dag så skal vi ha altså søndagens tekst, som er hentet fra Johannes 15. Bare to vers, 26 og 27. Og enda en gang så skal vi høre fra denne avskjedstalen som Jesus holder for disiplene sine før han skal ut i mørket, og før han skal gripes og stige opp på korset. Og denne søndagen, den kalles søndagen før pinse. Så dette er liksom, nå har det akkurat vært Kristi himmelfartsdag. Det er sikkert de fleste fått med seg med fridag og alt mulig. Og så er det snart pinse. Men så har vi teksten vår som er hentet litt før det, fra Jesu avskjedstale. Jeg håper dere, henger dere med på den? Ja, det tror jeg dere gjør. Ok, vi ber en bønn. Kjære Jesus, takk for at du har samlet de som har kommet her i kveld. Det er ikke tilfeldig, men du har en mening og en hensikt med at vi er samlet her i kveld. Det er alltid stort å få komme og få gå inn i ditt ord, høre ditt ord, ta det til hjertet. Det er et under, Herre. Og jeg ber om at underet skal skje, at ditt ord når inn i hjertet til alle som er her i kveld. Nå inn i mitt hjerte. Tal til oss alle, Herre. I Jesu navn. Amen. I Johannes 14 så forteller Jesus om den freden som han vil etterlate til disiplene sine når han går bort. I Johannes 15 så taler han om det sanne vintre. Og han taler om denne kjærligheten som er mellom de troende, og at vi er podet inn på Jesus som er dette vintreet. Og så kommer et avsnitt om verden som hater Jesus, Faderen, og disiplene, de troende. Og dette avsnittet, disse to versene vi skal lese, er hentet fra. Så det er bare to vers, og vi leser sammen Johannes 15, vers 26-27. Når talsmannen kommer, han som jeg skal sende dere fra far, sannhetens ånd, som går ut fra far, da skal han vitne om meg. Men også dere skal vitne, for dere har vært hos meg fra begynnelsen av. Jeg har satt en overskrift i kveld, og det er sannhetens ånd sitt vitnesbyrd. Det er også vårt vitnesbyrd. Sannhetens ånd sitt vitnesbyrd, det er ditt og det er mitt vitnesbyrd. Vi skal snakke om det å vitne i dag, å være et vitne, kanskje mer enn å alltid gå rundt og vitne. Være et vitne, la det naturlig komme fram. Den hellige ånd vitner, sannhetens ånd vitner. Og hva er det han vitner om? Han vitner jo om Jesus. Det er det som er han som er lyskasteren, lyser på Jesus. Og så sier Jesus, vi også skal vitne. Men hva er det vi skal vitne om? Det samme som den hellige ånd vitner om. Det samme som sannhetens ånd vitner om. I løgnens verden, det er Jesus. Jesus er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Ja, det var denne konteksten som vi snakket om. I dette avsnittet så sto det om at, vi har ikke lest de versene, men litt før vår tekst, så står det om at verden, at disiplene må ikke bli overrasket om verden hater de. For de må huske på at verden har først hatet Jesus. Da vil han også hate de som følger Jesus. Og så har de også hatet Faderen. Og i Johannes 15, 25b, så sier Jesus, de hatet meg
uten grunn. Uten grunn. Og det er litt rart å tenke på, for Jesus var jo full av kjærlighet. Han talte sannheten, men så hatet de han. De fleste tok ikke imot Jesus. Det var de tok anstøt av det, fordi han var god. Og sånn er det med den gudfientlige verden. Så når vi snakker om at verden tar ikke imot Jesus, verden som vi skal vitne for, så er det verden i den meningen at alle menneskene vi skal vitne for. Men her er det tale om den gudfientlige verden. Tidsånden. De som er styrt av den, de hater Jesus. De har djevel som fyrste, og derfor kommer forfølgelsen. Sånn som vi ser rundt om på hele jorden i dag, altfor mange steder. Det er forfølgelse på grunn av Jesu navns skyld. Og ikke fordi at de kristne oppfører seg så dårlig, eller at, at det er en eller annen grunn for at de skal hate dem. De hater dem uten grunn. Fordi at Jesus er full av sannhet, og han avslører løgnen. Sannhetens ånd avslører løgnen, og da kommer hatet fram. Det står noe om dette i Johannes evangeliet kapittel 3. Og der sier Jesus, og dette er dommen. Lyset er kommet til verden, men menneskene elsket mørket høyere enn lyset, fordi deres gjerninger var onde. For den som gjør det onde, hater lyset, og kommer ikke til lyset, for at hans gjerninger ikke skal bli avslørt. Og her er vi inne på noe av hvor dette hatet kommer fra. Det er fordi at deres egne gjerninger er onde. Og vi som kristne kalles jordens salt, kalles jordens lys, som skal vitne og være dette i vår verden. Men det er ikke alle som vil komme til lyset, for lyset avslører. Saltet har denne virkningen at det kan gjøre vondt i sårene. Derfor blir det hat. Og det er i denne verden vi er kalt å være vitner, og det er vanskelig. Tenk deg, en verden som i utgangspunktet ikke vil ta imot, som er fiendtlig mot Guds visdom, mot korset, mot lyset. Hvordan skal vi være vitner inn i denne verden? Og det er her sannhetens ånd, den hellige ånd som kom på pinsedag, det er her han kommer inn i bildet. Ser dere det? Han er sannhetens ånd som skal hjelpe oss, som skal ta ordet som har blitt plantet i vårt hjerte når vi tror på Jesus. Så har dette ordet blitt plantet i hjertet vårt. Dette ordet skal den hellige ånd hjelpe oss å nå ut til denne verden med. Han er sannhetens ånd midt i løgnens verden og skal avsløre hva som er galt. Det står i Johannes 16 om hva den hellige ånd sine oppgaver er. Og når han kommer, skal han gå i rette med verden og vise den hva synd er, hva rettferdighet er og hva dom er. Synden er at de ikke tror på meg. Så hovedsaken er jo at han skal få folk til å tro på evangeliet, tro på vitnesbyrdet om Guds sønn. Det er denne verden vi skal vitne i, og vi trenger den hellige ånds hjelp. Jeg tror det er veldig lett å tenke at når vi har dette temaet å vitne, jeg vitner i min egen person. Når jeg er på jobben, eller når jeg er på skole, eller kanskje du er pensjonist, når du er på hvor som helst. Jeg vitner i min egen kraft, eller jeg vitner i min egen person. Jeg må ha et så godt vitnesbyrd at de blir overbevist. Sånn kan man kanskje tenke. Det er litt sånn menneskelig å tenke sånn, og det er helt naturlig. Men det er ikke i egen person vi vitner. Det er jo nettopp sannhetens ånd som har fått tatt bolig i mitt hjerte. Og så skal han få lov til å vitne gjennom meg. Han skal ta det ordet som jeg har fått, og så skal han gjøre det levende til de menneskene vi møter. Og da er det noe helt annet enn å gå i egen kraft, og at jeg skal vitne i min egen person.
I Galaterbrevet 2 så står det noe om at Jesus er jo i oss. Hør på dette. Jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg. Ok, så vi har fått Jesus på innsiden, så han skal være med meg når jeg går ut i hverdagen. Jesus er med meg, og så står det om sannhetens ånd, at han også er i oss. Hør på dette fra Johannes 14. Sannhetens ånd som verden ikke kan ta imot. For verden ser ham ikke og kjenner ham ikke. Men dere kjenner ham, for han blir hos dere og skal være i dere. Sannhetens ånd, han er i oss. Og så skal han være med oss og bringe Guds ord ut til de vi møter. Og ikke bare med ord, men også med gjerning, skal forme oss til Jesu bilde, så folk ser at vi er annerledes. Vi er hellige, vi er kalt av Jesus, og fremfor alt, vi er frelst av bare nåde. Og hvis folk får se det, at jeg ikke er en helgen på utstilling, men jeg er en fortapt synder som har fått nåde, som ikke lever et perfekt liv, men jeg trenger Jesus. Hvis folk kunne se det, da tror jeg den hellige ånd har fått gjort et arbeid som folk får se Jesus. Han skal være i oss og veilede oss. Jeg tenkte på en forskjell som jeg har hørt på disiplet før og etter pinsedagen. For nå ser jo vi litt framover mot pinsedagen. Og hvis vi tenker på disiplet rett etter oppstandelsen, hvordan oppførte de seg da? Var de frimodige vitner? De var ikke det. De låste seg bak dørene. Bak stengte dører satt de. Og så var de redde for jødene. Tørde ikke komme ut engang. Jesus hadde stått opp igjen, men der satt de bak stengte dører. Og så kommer Jesus og står midt iblant de. Og så fordømmer han de ikke, men han sier fred være med dere. Og så kommer ånden på pinsedag. Og etter det så står det i Apostelgjerningene 4, vers 31. Da de hadde bedt, skalv stedet der de var samlet. De ble alle fylt av den hellige ånd. Og hva skjedde nå med vitnetjenesten? Satt de bak stengte dører? Hva skjedde da? De ble alle fylt av den hellige ånd og talte Guds ord med frimodighet. Står det. Da talte de med frimodighet. Og det er det motsatte av frykten, angsten, menneskefrykt og alle ting som er så menneskelig å tenke på. Vi har den hellige ånd som bor inni oss, som skal være med oss og hjelpe oss til å være vitner. Jeg sa litt i sted om at den verden vi lever i, det er den gudfientlige verden. Det er de vi skal vitne til. Og her må vi huske på at villfarelsens ånd er ute og går. Og det er derfor vi trenger sannhetens ånd. Kanskje det er derfor Jesus kaller han for sannhetens ånd. Det er han som kommer og skal oppklare løgnen og all villfarelse som er. For eksempel, en av de store tesene som verden tror på, den gudfientlige verden tror på, det er denne, som dere har hørt før. Enhver blir salig i sin tro. Det tror jeg mange tenker i dag. I alle fall med postmodernismen og at du kan tro hva som helst, og det har ikke noe å si. Alt er like sant. Nei, sier Bibelen. Sannhetens ånd viser oss en annen vei. Han viser oss det som Jesus sier i Johannes 14. Jeg er veien, sannheten og livet. Ikke én vei blant mange. Ikke én sannhet av mange. Og ikke ett liv av mange. Men veien, sannheten og livet. Og så het det i den teksten som vi leste, altså evangelieteksten, prekenteksten, også dere skal vitne. Vi vet at den hellige ånd vitner om Jesus. Det var det han skulle gjøre, peke på Jesus. Men så sier Jesus, også dere skal vitne. På en måte i samme åndedrag,
ånden vitner, og da hører det med at vi skal vitne. I Jesaja 43 så står det: «Dere er mine vitner, sier Herren, og min tjener som jeg har utvalgt, for at dere skal kjenne meg og tro på meg, og forstå at jeg er han. Før meg er ingen Gud blitt formet, og etter meg skal ingen komme. Jeg er Herren, det finnes ingen annen frelser enn jeg.» Og her er vi inne på noe av det poenget som jeg ville formidle til dere i kveld. Og det er det at vi er vitner. Gud sier til deg i Jesaja 43, «Dere er mine vitner.» Og da er du faktisk et vitne, enten du vil eller ikke. Og det er litt det samme som man kan si om at vi er alle rollemodeller, enten gode eller dårlige. Men du er en rollemodell. Og det er på samme måte, du er faktisk et vitne, uansett. La det da være det samme vitnesbyrdet som ånden kommer med. La det være et godt vitnesbyrd. Det handler om å være, og ikke bare å gjøre. For eksempel når Jesus sier at dere er verdens lys, dere er verdens salt, så sier han ikke at dere må etterligne salt, nå må dere prøve å komme ut av saltbørsen og prøve å være salt, prøve å la lyset skinne. Det er ikke det han først og fremst sier. Det Jesus først og fremst sier er at vi er salt. Vi er lys, så la da lyset skinne. Ser dere forskjell på de to tingene? Vi er et vitne, derfor skal vi få lov til å la det være et godt vitnesbyrd. Derfor skal vi få lov til å vitne frimodig. Vi er vitner. Og så tenker jeg litt på, altså man kan vitne både i ord og i handling, og hvis vi snakker om handling eller livene våre, så tenker jeg at det er en av de største vitneplassene vi har. Måten vi lever på. Hvordan blir vi oppfattet av andre som ikke tror? Og her tenkte jeg på at det må være en balanse. En skal ikke legge ut om alt av de innerste tankene vi har i hjertet eller i hodet vårt. Eller alt de grove syndene som vi har gjort en eller annen gang. Vi skal ikke legge fram alt for dagen, men en skal heller ikke eller late som at en er feilfri, og jeg lever et perfekt liv, og derfor må de tro på Jesus. Sånn er det heller ikke. Jeg tror det er en balanse her. Det står i 1. Peters brev, kapittel 4. «Salige er dere når dere blir spottet for Kristi navns skyld, for Guds ånd, herlighetens ånd, hviler over dere. La det bare ikke skje at noen av dere må lide straff for mord, tyveri eller annen ugjerning, eller for å ha blandet seg opp i andres saker.» Og så står det om noen som har levd på en sånn måte at de er et dårlig vitnesbyrd for Jesu navn. I Romerne 2:24 så står det: «Det står skrevet, Guds navn blir spottet blant hedningene på grunn av dere.» Så det går faktisk an å leve et liv som et dårlig vitnesbyrd. Og så står det i Efeserne 5, en formaning til hvordan skal vi da leve som gode vitner. «Pass derfor nøye på hvordan dere lever», sier Paulus til Efeserne. «Ikke som ukloke mennesker, men som kloke. Så dere bruker den dyrebare tiden godt, for dagene er onde. Vær ikke uforstandige, men forstå hva som er Herrens vilje.» Så sier han det at vi skal faktisk passe litt på hvordan vi lever. Være kloke. Tenke på, er dette lurt, som et godt vitnesbyrd? Det står i en annen plass at la alt det vi gjør skje i Jesu navn. Og det er en sånn test som jeg synes er vanskelig ofte på alle ting jeg gjør. Er dette en god ting å gjøre for Jesu vitnesbyrds skyld?
Kan jeg gjøre dette med frimodighet? Eller er det jeg holder på med nå egentlig en del av litt sånne gråsoner og helst hadde hørt hjemme en annen plass? Vi må passe nøye på hvordan vi lever. For ditt liv, sånn som du lever, det er jo noen som sier det at om det er noen som ikke leser i Bibelen, så leser de i hvert fall de kristne som sin Bibel. Så det er de som blir det de får av Guds ord. La det da være et godt vitnesbyrd. Ikke perfekte liv, men syndere som er tilgitt, som ønsker å leve etter Herrens vilje. Og for å forstå Herrens vilje, så må vi ha sannhetens ånd, som åpenbarer hva som er Herrens vilje. Vi trenger den hellige ånd i denne vitnetjenesten, det tror jeg dere har skjønt. Men så er vi også vitner i ord. Og jeg vil komme inn på litt hva som er vitnesbyrdet til oss kristne. Hva er åndens vitnesbyrd? Det skal jo også være vårt vitnesbyrd. Jeg tenkte på det som han Mathias Orheim skriver i sangen. Han sier, «Jeg har en tjeneste stor for Gud, fra dag til dag i det stille, der arbeidskleda vært høgtidsskrud, og livsens småting så gilde. Ja, skal jeg en gang det store få, jeg må i truskap til alt det små, i Jesu fotefar lydig gå, og vilja det Jesus ville.» Og her tror jeg han er inne på det som Luther også snakket om. Det å tjene Gud, det er først og fremst i hverdagen. I det stille, i det små. Være tro i smått. Fra dag til dag, i det stille. Der høyrearmen ikke vet hva venstrearmen gjør, som Jesus taler om. Det er den troskapen. Jeg tror det er det det snakker om. Leve et liv. År etter år. Ikke snyte på skatten. Leve et liv som, der du ønsker å følge Guds vilje. Det blir lagt merke til. Og jeg var i en begravelse nå for en måned, halvannen tid siden. Der var det mannen som lå i kisten. Han hadde vært en kristen hele livet. Og han hadde et sterkt vitnesbyrd. Kanskje ikke de store ordene, men han hadde vært trofast, trodd på Jesus, hatt dette enkle vitnesbyrdet om Jesus. Og så lå han der i kisten og vitnet. Og det var en av de sterkeste begravelsene jeg noen gang har vært i. Det var så sterkt. Og så fikk vi høre denne solosangen etterpå, «Jeg tror på jordens forvandling». Og der han lå i kisten og vitnet, hadde vitnesbyrdet om Jesus. «Jeg har et tjeneste stor for Gud, fra dag til dag i det stille.» Ja, og så vil jeg bare si litt, før vi går inn på hva er det som skal være vårt vitnesbyrd, så vil jeg bare si at vi må huske på, som jeg sa litt innledningsvis, hvilken verden er det vi skal vitne til? For det meste så er jo den gudfientlige verden, men vi treffer jo på folk som er nysgjerrige, som har lyst til å høre, som ikke hater oss. Så det er noe her også. Folk er veldig forskjellige. Men det vi må huske på, det er at om du enn møter på et respektabelt menneske, en respektabel synder, kan du si, så hjelper det ingenting hvis Jesus ikke er på innsiden. Så vi må huske på at vitnesbyrdet vi kommer med, det er Jesus som skal være frelser for alle, og de respektable synderne som er veldig snille, menneskelig sett. For jeg tror en av de tingene som er vanskeligst å forstå for det naturlige mennesket, det er det at den største synden, det er ikke de ytre syndene som man gjør her og der. Men den største synden, det er jo nettopp at man har forkastet Jesus. Forkastet vitnesbyrdet om Jesus, som sannhetens ånd kommer med. Og forkastet Jesus
og tenker at en kan leve et respektabelt liv, og tenker at det er godt nok for å komme til himmel, eller hva en tenker, det er en stor villfarelse. Vitnesbyrdet om Jesus, det, hvis en forkaster det, så har en forkastet det største lyset av de alle, og gjort den største synden. Det må vi huske på. Så vi trenger Jesus alle sammen. Men hva var det ånden skulle vitne om? Han skulle vitne om Jesus, og jeg har lyst til å ta med fra 1. Johannes brev, kapittel 5, og der står det om Guds vitnesbyrd. Og dette er jo også ånden sitt vitnesbyrd. Hør på dette. For dette er Guds vitnesbyrd. Han har vitnet om sin sønn. Den som tror på Guds sønn, har vitnesbyrdet i sitt indre. Men den som ikke tror Gud, har gjort ham til en løgner, for han har ikke trodd på Guds eget vitnesbyrd om sin sønn. Og her hører vi litt det som jeg sa i sted. Du, det som egentlig er ursynden, ikke ta imot vitnesbyrdet om sønn. Og dette er vitnesbyrdet. Gud har gitt oss evig liv, og dette liv er i hans sønn. Den som har sønnen har livet, men den som ikke har Guds sønn har ikke livet. Så fokuset er altså på sønnen. Han har gitt oss det evige livet, og dette livet er bare i sønnen. Og her kommer lov og evangelium inn. For det er ikke bare evangeliet at Jesus gir oss det evige livet. Men vi aner noe av loven her, at det er bare i sønnen. Det betyr at alle andre veier, det fører ikke til Gud. Lov og evangelium, begge deler henger med. Og det er det som i sum gir Guds ord. Og han, hva han heter? Han gamle, ikke Hallesby. Han er inn. Ludvig Hope, ja. Nei, ikke han. Han, står det stille her. Ikke Wisløff. Hjelp meg nå. Han har skrevet... Nei, vet du hva? Hæ? Ikke Bjerkreim, nei. Veldig... Nei, jeg kommer ikke på navnet. Det er ikke så nøye. Ja, jeg får ta det neste gang jeg kommer. Men han sier det at vi har et ord å gå med som heter lov og evangelium. Så det ordet som vi har å gå med når vi skal vitne, vitne om Guds sønn, så vitner vi om to ting. Vi vitner om at denne verden er dømt. Vi vitner om at synden gjør at vi står utenfor Guds rike. Uten Jesus så er vi fortapt. Alt dette er det loven som dømmer oss og forteller oss at sånn er det. Ikke Øyvind Andersen, dessverre. Det kunne vært. Men så kommer også evangeliet og forteller at det er en som har tatt din plass. Det er en som har tatt straffen og ordnet opp alt. Dette vitnesbyrdet om sønnen. Og jeg har lyst til å ta med en historie fra Bibelen helt til slutt nå om denne samaritanske kvinnen i Johannes 4. Hun fikk oppleve nettopp dette her. Jesus er på vandring, og så måtte han gå forbi Samaria. Dere kjenner jo til den teksten. Og så møter han på denne kvinnen ved Sykers brønn, og hun sitter der, og hun kjenner på skam. Hun, ja, dere kjenner jo sikkert historien, og det er veldig merkelig at hun er midt på dagen, og hun har hatt 5 menn og holder på med ting som hun ikke skal holde på med. Men Jesus møter hun på en nådig og underfundig måte. Det er, ja, sånn som bare Jesus møter. Og så kommer Jesus og vil gi hun å drikke. Og så misforstår hun flere ganger. Men så til slutt så sitter Jesus
fingeren på verkebyll i livet hennes. Du har hatt, kom hit med din mann, sant? Du har hatt 5 menn, og han du har nå er ikke din mann. Her kommer Jesus med loven. Du er en synder, du er fortapt, du må vende om. Og så kommer han med det levende vannet, han kommer med evangeliet. Og det, ja, hun får møte Messias i levende person, evangeliet i levende person. Og så står det om denne kvinnen etter dette møtet med Jesus. Johannes 4, vers 28-29. Kvinnen lot nå vannkrukken sin stå og gikk inn i byen og sa til folk, «Kom og se en mann som har fortalt meg alt det jeg har gjort. Han skulle vel ikke være Messias.» Her forteller hun om nettopp det. Jesus satt fingeren på det livet mitt som ikke var rett. Og det var en inngangsdør til å forstå at hun var en synder. Han har fortalt meg alt det jeg har gjort. Han skulle vel ikke være Messias. Og så fikk hun møte nåden. Hun fikk ta imot det levende vannet. Og så står det i vers 39. Mange av samaritanene fra denne byen kom til tro på Jesus på grunn av kvinnens ord da hun vitnet. Han har fortalt meg alt det jeg har gjort. Og det er det vi har å gå med, folkens. Vi har et vitnesbyrd å gå med om sønnen. Og hvis det noe, skulle være noe i mitt liv som skulle vitne for andre i ord eller i gjerning, så måtte det være en refleksjon av vitnesbyrdet om sønnen som har fått truffet mitt liv, og så siden får gå ut til andre mennesker. Er dere med på den? Jeg vitner ikke om meg selv. Jeg vitner ikke i egen person. Jeg vitner om det som Jesus har gjort for meg. Det er det vi har å gå med. Og sånn som han, Børre Knudsen, sa, no, det var ikke han altså, men han sa det at når han skulle gå med et ord til andre om det var kritikk eller hva det var, så skulle han først la 10 kniver gå i sitt eget hjerte først. Og det synes jeg er sterkt sagt. Først så må jeg feie for egen dør. Først så må jeg passe på mitt eget liv. Lever jeg i tråd med sånn som Bibelen vil at jeg skal leve. Det må jeg få orden på først. Ved den hellige ånds hjelp. Og vi er en prosess, alle mann. Det er 3 steg fram og 2 steg tilbake igjen. Og sånn går prosessen. Sånn er det hele tiden. Men hvor er vi på vei henne? Er vi på vei mot å bli lik Jesus? Og formes etter hans bilde? Og la den hellige ånd få prege oss og fylle oss, så vi passer nøye på hvordan vi lever, sånn som det står i Efeserne 5. Ikke som ukloke, men som kloke mennesker. Så kan vi være et vitnesbyrd om sønnen. Amen.